Vi skal spille V65 til Forus, og med meg I dag har jeg Anders Mikkelborg. Har du funnet noe bra til oss? Jeg tror jeg har I hvert fall finnet to sikre bankere, og så jeg ganske sikker på at det en lås som står I V65-5, så vi skal komme oss gjennom de tre løpene der, og så får spillerne vurdere litt I de andre tre. Ja, og den første bankeren har du funnet I V65-2. Ja, det nummer 5 Glennis Attack, og den ganske sikker på vinner, fordi at hesten har vært veldig god på Bjerke Treder sist, så tok Paul Buer seg litt hardt ut, ble disket og mistet andreplassen. Sørlandet Nessis, galopper fra start, gjør et kjempeløp etterpå, og sist så ble det Lungen av gataen for 5. Glennis Attack, som sa tidlig til et danser unna, slår Happy Dragon ganske klart her, og jeg tror at Happy Dragon skal få trøbbel med å slå Glennis Attack igjen ut fra det siste løpet, så det omgangens sikreste vinner. Ja, I V65-5 har du satt på en lås. Ja, det to gode hester. Det fire Lommediamant, og det seks Art Mikkelagar. Art Mikkelagar har gått det ene kanonløpet etter det andre, men støter på Lommediamant her, og Lommediamant var knalltøft ute sist. Nyland som slår Kleppeslaugen. Åsbjørn Tengsred kjører Lommediamant, og det faktisk Lommediamant som har den største farten nedover oppløpet. En meget god fireåring som matches inn mot derby har et veldig fint løp på papiret her, så jeg frykter kun nummer seks Art Mikkelagar. Og videre I V654 så har du funnet en ganske solid banker. Ja, solid skal han I utgangspunktet være. Nummer 6, Gåtepåsen, som I kjempefin form, har slitt litt aksjonsmessig tidligere, spesielt til slutt, har han blitt litt dårlig I travet, men de problemene virker til å være borte, for det så veldig bra ut sist, før han så din holdt tempo oppe I dette løpet her, dunket på kapitana, det Åselden som vinner, men med størst fart ut I banen kommer Gåtepåsen. Rune Vik opp igjen, han kjenner Gåtepåsen godt fra tidligere, har et fint tak på den. Den var ute mot Odin Søvding nest sist, og da vant Gåtepåsen ganske greit. Synes hesten har et fint løp, og det bør være en alternativ banker. Har du ellers noe å tilføre I de andre løpene? V63, det et veldig åpent løp, urutinerte hester på farten der, så der anbefaler vi bred gardering. Nummer 7, NY Royal Flush, den gikk vel kun helt greit I debuten, men kan være forbedret og har et fint startspor. Og så det V651, der jeg har litt tro på nummer 1, John's Boy, og nummer 2, Never Ending L. Jeg tror en av de kommer til å ende opp I tet, og den som får teten her leder nok veldig lenge. Selv om nummer 3, Lady Torstar, veldig kjapp ut den første biten, så tror jeg på at det 1 og 2 kanskje kan sitte I front, men det kommer til å bli kjøring innledningsvis I det løpet der, men begge de to har jo bra løp. Og så det finalen hvor nummer 6 SKs Karsk kommer til å bli klar favoritt, men vi må vel prøve å felle noen av disse favorittene hvis man ikke har tenkt å gå for samlebonger, selv om SKs Karsk har sett veldig bra ut I de to løpene han har gjort denne sesongen. Takk skal du ha, Anders. Da blir det spillestopp 18.55, og sendingen begynner klokka 18. Masse lykke til, folkens!